Gareth Holme, 2-1 mot Øygarden. Den sitter 3 minutter før full tid. Da kommer Abel inn og avgjør. Det, jeg har sagt det før, men jeg spør igjen. Det var deilig dette her. Ja, den kom litt tidlig i dag, gjorde den ikke? Ja, den gjorde kanskje det. Ja, det var jo langt tidligere enn vi pleier å avgjøre kampen. Så vi sa det der inne at vi må prøve å gjøre det før overtid. Så det var i hvert fall litt før overtid. Men det var det er som forventet. Det her er en litt sånn 6-poengskamp mellom to lag som har lyst til å være med i toppen. Og å dra de i land, det er det som er forskjellen på et lag som er med å kjempe om opprykk og et som havner på midt på tabellen. Så er vi veldig, veldig fornøyd med å ta med oss 3 poeng. Men det er første matchen her på lenge at vi ikke spiller egentlig steikende sol, og i første gang så var det ikke så mye solskinn, vi skal bruke den metaforen, på Skeid-laget heller. Hva tenker du om den første gangen som vi leverte i dag? Nei, altså det er veldig mye i første gang som er bra. Altså det aller meste er bra, men det som mangler er liksom den der... Det å komme seg til å skape målsjanser ut av spillemessig overtak. Så forsvarsspillet vårt er for høye press er bra, det laver vi litt sånn slurver et par ganger med egentlig full kontroll. Også er jo det oppbyggende spillere av deres høye press fint, men de gangene de legger seg lavt i 5-4-1, så er det vanskelig å skape sjanser. Og der blir vi litt for omstendelige, og folk skal ha ball på fot, og det er noe vi har snakket mye om i år, det at mot sånne lag som legger seg så lavt, så må vi ha trusler inn bak, og komme oss og få snudd dem og løpe inn bak dem, og det synes jeg vi får mye mer av i andre omgang. Så der trengte vi på en måte bare en liten reminder på hva vi skulle gjøre, og så begynte det å komme. Og da, du ser også i første gang de situasjonene vi skaper, det er noe vi får snudd dem, så det må vi bare ta enda litt mer læring. Men det er vanskelig å møte sånne lag, så det tar litt tid. En Holmeføner i pausen, fikk spillerne høre det, eller var du rolig? Nei, det er ganske rolig. Så det er jo liksom egentlig bare å klare å finne de der 2-3 punktene, og ikke, at det ikke blir for mye, og ikke fokus på det negative, men at vi liksom... Det her er egentlig ganske solid. Vi vet mot lag som ligger lavt, så tar det litt tid. Og så er det å kverne på. Og så måtte vi rette på et par ting, og det fikk vi til i pausa. Og så er det selvfølgelig litt sløft, altså å slippe inn et mål i første gang. Litt sånn... Litt nonchalant kanskje på en dødball, men det ble jo mye bedre etter pause, så vi får fokus på det. Og du kaster inn på ganske mye offensivt her for å få den avgjørende scoringen for oss, og lykkes, som vi er inne på, med Abel i det 87. minutt. Han kom jo som innbytter inn og avgjør. Det er sterkt. Ja, jeg synes det jo begynner å bli vanlig. Så, det har vi jo snakket om, at det at vi har en bred stall er viktig, og når det er så tett kampprogram, så er det ikke det at folk ikke klarer å spille kamp, men du blir litt sliten litt fortere. Og du ser jo noen av våre egne også, som spilte mot Oppsal, begynte å henge litt i tauet etter hvert. Og det å liksom ha de litt friske bein den siste halvtimen, for det er da ofte fotballkamper blir avgjort, det er jo et kjempepluss. Og det er ikke tilfeldig at vi nesten kamp etter kamp har innbyttere som kommer inn og avgjør matchen, for det er når folk begynner å bli slitne, rommet begynner å åpne seg, og da kommer inn med noen friske bein på topp da, det er viktig, og der har vi jo forskjellige spisstyper som passer til litt forskjellige kampklimaer, så noen ganger passer det med Basit, og noen med en Gabriel, og noen med en Abel, og det er kjempestyrke. Du pleier å si at du ikke har sett så mye av motstanderen før når jeg spør deg om dette etter kampenintervjuene, men LSK på søndag, hvordan kjenner du til det laget? Har du sett dem på TV? Jeg så en av de første seriekampene i år. Og siden, jeg har nesten ikke sett Elitserien hele år. Det var akkurat de. Men tenkte vi skulle sette oss og selge Brunno. Nei, vi har en analytiker som ser 3-4 av de siste kampene deres. Så det ligger klart allerede inn på pulten min. Så det er bare å sette seg ned i kveld og begynne å jobbe. Og så får vi forberede oss som vanlig og angripe den kampen som vi pleier. Men David kan slå Goliath? Ja, altså du ser jo det i første runde av NM, så er jo de aller fleste kamper er jo jevne. Også gjelder det å spille smart og ikke gi bort noe billig gratis den ene veien. Og så skal vi gjøre noe bytter, og så vinner vi. Høres veldig bra ut, Gareth. Tusen takk for det. Vi ses på søndag til en aldri så liten folkefest mot Lillestrøm i cupen. Takk skal du ha.